dagligen veldig mye på skolen. Jeg klarer ikke å henge med. Jeg klarer ikke å lese etter prøver, for det var så stort at meg, så jeg fikk ikke det, og det gikk bare ut igjen. Gikk jeg til NAV og sa at nå får jeg ikke til noe mer. Og så ble jeg sendt til som lærerkandidat i bilfaget. Og jeg møtte noe på jobb, og jeg flirer når andre enn flirer, og smiler når andre enn flirer, nei, smiler, og... Men det gikk ikke. Vi har mange arbeidsstasjoner her på MN Vekst, og da Silje kom til oss, så startet hun på bilpleien. Etter en stund så ble det tatt en kartleggingstest, en interessetest, hvor vi fant ut at Silje skåret høyt på helse og omsorg. Etter det ble Silje flyttet over til arbeids- og aktivitetssenteret vårt, som vi kaller Ankeret. Vi mener at det var et vendepunkt for Silje. Hun ble veldig mye mer engasjert, mer ivrig, og vi så at hun fikk det bedre med seg selv. Og jeg begynte å hjelpe dem og være alene med dem, og jeg så jo det. Jeg fikk jo til alt det som andre gjorde, og da kjente jeg at nå var det rett. Nå kom alt på plass, og jeg fikk til å være den jeg er, og det, ja. Silje viser veldig omsorg for dem rundt seg. Hun hjelper deltakerne. Det gjorde hun ganske fort, hun begynte her, og bidrar til at alle har det bra rundt seg. Silje var veldig ivrig når hun begynte som lærerkandidat, og gikk veldig fort frem, synes vi, så vi måtte holde litt tilbake, sånn at hun mestret de oppgavene som hun startet med. Vi fant ut at vi måtte bruke litt ekstra tid og ta det skritt for skritt. Etter hvert så gikk Silje over til å bli lærling, og da fikk hun alle målene i læreplanen som hun måtte gjennomgå, og det mestret hun etter hvert veldig bra. Jeg fikk masse hjelp her. Jeg fikk rom til å lese, jeg fikk rom til å skrive, jeg fikk hjelp, og jeg leste en del hjemme også. Da Silje fikk fagbrevet, da følte vi at vi hadde vunnet en stor seier på Silje sin vegne, fordi vi visste at Silje hadde jobbet veldig hardt, og hadde gjort veldig store fremskritt på kort tid egentlig, og at hun lyktes så bra, det var vi aldri i tvil om, men vi var superglade på hennes vegne. Det har vært veldig fint for oss å ha Silje her, og å komme hit som en usikker lærling, og fått følge deg i den tiden som har vært her til en kjempeflink helsefagarbeider. Og hun har lært veldig mye, og vi har lært veldig mye av henne. Og det er en glede for oss også at hun har fått det fagbrevet. Ja, det var så artig. Det var så godt å endelig klare det målet som jeg hadde satt i meg frem til i så lang tid, og det var kjempeherlig. Dette er meg. Det er sånn jeg er. Det er sånn jeg vil være. Og det er sånn jeg klarer det. Og jeg klarer det med god hjelp, men jeg klarer det selv også. Og det å være klar en sånn ting selv med hjelp er bra. Og det kan alle klare.